Takk for det. Takk for muligheten til å få snakke om mikroenergisystemet på Furuset. Dette en såkalt speed talk. Det skal gå på 10 minutter, og jeg har veldig mye på hjertet. Det betyr at det kommer til å gå litt fort. Men nå har Stein sagt at basert på deltakerlisten så dette antagelig det mest oppegående publikum som noensinne har vært på FutureBuilt-konferansen. Så jeg tenker det kommer til å gå bra likevel. Uansett, 10 minutter ikke veldig lang tid, så hvis jeg lykkes med å fortelle dere litt om hva et mikroenergisystem kan være, og hvilke elementer det består av, så jeg i grunn tilfreds. Hvis dere etter konferansen eller etter foredraget føler at dere har total forståelse for hvordan energisystemet på Furuset skal være, så må dere ta kontakt med meg etterpå, for jeg veldig interessert i å snakke med dere. Alright. Mikroenergisystem Furuset. Furuset har dere hørt mye om. Det flere FutureBuilt-prosjekter der oppe, og energisystemet en av disse FutureBuilt-prosjektene. Og hva et mikroenergisystem? Jo, det slik vi definerer det, et system som har et lokalt energinett, som leverer energi til brukerne og kan ta imot energi fra brukerne. Og det mulighet for å bruke flere energibærere og utnytte flere kilder. Viktig element, systemet skal spille sammen med det ytre energisystemet, det helt sentralt. Vi skal ikke se for oss et system hvor vi kan klippe ledningene til Hafslund eller klippe fjernvarmeledningene til Hafslund. Vi skal spille intelligent sammen med det ytre systemet, det helt sentralt i Norge og i Oslo. Sånn ser det ut på Furuset i dag. Og her oppe ser dere Furuset som en hvit måke. Og hvorfor gjør vi dette her på Furuset? Jo, fordi andre steder i Oslo har vi også tilsvarende situasjon som det vi har her på Furuset, med muligheter for å kunne bygge gode energisystemer rundt et mobilt knutepunkt. Så vi ønsker å gjøre det på Furuset, for der skal det skje ting, og så skal vi lære av det og utnytte det andre steder i byen. Så alle aktørene som med på Furuset med også for å lære, og det handler ikke bare om hvilke teknologier vi velger, men også om gjennomføringsmodellen. Alt avhenger av alt, ble det Gro si. Det å bygge Furuset som område, det nå en ting. Det å implementere energi- og mobilitetssystemet, det noe annet. Og det å designe det, det en tredje ting. Og det det siste vi holder på med nå i dette prosjektet. Sånn ser det ut på våre kart. Her har vi lokalisert ulike energikilder og energibehov, både varme og kulde. Og også behov for og muligheter for å produsere strøm. Sånn ser en mulig tidslinje ut. Dette områder som nå kommer fremover på Furuset, altså delområder, bygg og utbygginger. Og dette eksisterende bygningsmasse. Og bevegelsen horisontalt den naturligvis veldig avgjørende for hva vi kan gjøre når. Og det jo en ærlig sak å si at det krevende å designe et energisystem, hvor det såpass stor usikkerhet med tanke på tidsplanen, hva kommer når. Men vi forsøker å lage et system og et design som robust i forhold til akkurat det. Ja, og hvordan skal jeg fortelle dere om hvordan dette prosjektet Jo, den smarteste måten å gjøre det på egentlig å ta utgangspunkt i hvordan vi har organisert prosjektet. Den ene første arbeidspakken, den heter varme og kjøling, og det vannbårne løsninger, høy og lav temperatur. Arbeidspakke, den andre arbeidspakken, og det tematiske, det byggene, altså nodene i energisystemet. Der skal det brukes energi, og der skal det produseres energi. Den tredje arbeidspakken, den knyttet til mobilitet, transport. Og så har vi en overbyggende arbeidspakke som skal gjøre at dette jo faktisk et energisystem. Så skal vi regne på og se på klima og miljøeffektene av det vi ønsker å gjøre. Så må vi mobilisere alle de aktørene som der oppe. Og så må vi ha et arbeid knyttet til klimatilpassning. Altså det skjer noe med klima, det påvirker måten vi skal bygge på, og det påvirker også måten vi designer energisystemet på. Sånn har vi designet dette utviklingsprosjektet, og jeg skal snakke om arbeidspakke 1, 2, 3 og 4. Den første arbeidspakken, den tar utgangspunkt i varme, og det vannbårent. Dette er konsesjonsområdet for Hafslund, sånn som det var frem til i høst. Når vi spurte om Hafslund ville være med, ordentlig med, på mikroenergisystemet Furuset, så sa de ja på
på en veldig positiv og engasjert måte. Og søkte også da umiddelbart om å få konsesjon for fjernvarme i området, det fikk de i høst. Og det et viktig premiss for måten vi designer på, måten vi kan tenke på. Så det første temaet vi ser på, det jo lavtemperaturnett og et høytemperaturnett. Vi ser for oss å lage et lavtemperaturnett, hvor vi kan ha flere kilder, og en av kildene det ishockeyhallen som der oppe, der det spillvarme. Den ser vi for oss å kunne utnytte og bruke. Og så kommer det da fjernvarme fra Hafslundsnett, som jo også spillvarme i deler av året, fra Klemetsrud. Vi ser også for oss å få til kjøleløsninger gjennom sorpsjon. Da bruker man altså høytemperaturvarme for å drive kjøleprosess i næringsbyggene. Og det siste vi skal se på innenfor den tematikken her nå, det forretningsmodellen. Altså hvordan rigger vi økonomien på en måte som gjør at det attraktivt for alle som involvert der, å levere energi inn til systemet og kjøpe energi som da skjer i et lokalt system da. Det veldig viktig og litt vanskelig. En del av innovasjonen her ligger faktisk i å lage gode forretningsmodeller. Vi skal se på varmelagring, og da snakker vi om varmelagringssesong. Det veldig krevende, men vi jobber nå og har utredninger på måter å gjøre det på. Da ønsker vi å utnytte den spillvarmen som produseres oppe på Klemetsrud på sommerstid. Da forbrenner de mer avfall enn det det behov for varme. Den varmen kan vi utnytte, men vi må flytte den i tid og rom, snakket Stein om i sin innledning. Vi må flytte den et halvt år i tid og noen kilometer i rom. Og det kan vi gjøre på i hovedsak to måter. Og det ene å borre parker med geotermiske brønner, og det ser vi på nå, for å rett og slett lade opp berggrunnen på sommerstid og hente ut igjen den varmen på vinterstid. Og da kan vi faktisk gjenvinne så mye som 80% av den energien som puttes ned, som et tall som mye høyere enn det jeg egentlig hadde drømt om. Naturligvis forutsetter jeg mange ting, blant annet at vi ikke har stor drenering med grunnvann og så videre. Den andre løsningen, som vi også har sett på, pitted storage, den tror jeg ikke vi kommer til å velge, men vi har nå sett gjennom den. Da graver man en stor sandgrop, dekker den med plast, tetter ordentlig igjen, legger på lokk, fyller den med vann og isolerer. Det altså en gedigen termos. Og det det bygget en del steder i verden, og vi har sett på muligheten for å gjøre det på Furuset, men det areal for dyrt, så det lar vi nok ligge. Det andre vi skal se på, det varmelagring. Ikke for å utjevne den store årvise fluktuasjonen, men den vi har gjennom døgnet. Og det handler om å varme opp bygningene en time eller to før det store effektpådraget kommer, rett og slett for å unngå noe av den piken som eksempelvis på morgenkvisten eller på ettermiddagen. Det var varme. Hva skal skje i byggene? Jo, klart, en veldig sentralt element der, det solceller, og jeg må dele den med dere. Den har dere naturligvis sett før. Utviklingen av solceller på verdensbasis, og alle som ser den, de kommer til meg og sier at dette betyr ingenting, Trond, for det en stor prosentvis vekst, men det ikke noe volym her. Da pleier jeg å legge den streken. Det viser hvor stor vannkraftkapasitet vi har bygget ut i Norge, altså 30 000 megawatt. Og det betyr at fra og med 2013 så det bygget ut årlig mer solkraft i verden enn vi har installert vannkraft. Da pleier det å bli litt stillere, men det viktig tall å ta med seg. Og i 2016 så ble det altså bygget 70 nye gigawatt i verden, altså nesten 2,5 gang så mye som vannkraften. Så dette har naturligvis en effekt. 1 promille i 2009, 2% i år og 5% på midten av 2020-tallet. Kommer solceller til å dekke av verdens kraftproduksjon. Og hvorfor? Jo, dette var prognosen for solcelleprisen i 2008. Veldig mye pepper for det tallet her. Prognosen om at vi om fem år skulle komme ned rett under $3. Og så gikk det sånn. Og da blir det også stillere. Og hva skjedde? Det egentlig et eget foredrag. Og nå vi der, altså 0,30 dollar sent. Dette påvirker naturligvis også muligheten for å bruke solceller i Norge, og det en av grunnene til at det et veldig aktuelt alternativ.
Det mange interessante tak. Jeg regner med at hele bygata som bygges med nye bygg kommer til å få ta sol både på vegger og tak. Vi har mange andre interessante takflater også på de eksisterende bygningsmassene. Og så det bygget nye bygg oppe ved Ulsoltveien, som jeg tror dere skal besøke I morgen. Fantastisk spennende bygg. Passivhus, massiv tre, solceller på vegg og tak. Veldig flott arkitektur, fantastisk hjem for de som skal få lov til sjansen til å flytte inn der nå utover. Så det bør dere glede dere til. Dette ser vi for oss å integrere også I det vi kaller lokale solcellemarkeder. Det ambisjonen vår, hvor vi også må utvikle litt forretningsmodeller og litt I diskusjon med NVE for å få dispensasjon fra de tariffløsningene som I dag. Det andre store tema, som er veldig stort, men jeg ikke skal snakke mye om, det hvordan vi skal integrere eller få øke energieffektiviteten I den eksisterende boligmassen. Det det virkelig store prosjektet. Og der det mange små detaljer som kommer til å være løsningen. Mobilitet skal jeg heller ikke snakke mye om, men det sentralt. Dette et knutepunkt. Vi har T-bane, og der det mer fokus på det jeg kaller myk mobilitet enn på elbiler og hydrogenbiler. Vi har ofte en tendens til å tenke på, når vi snakker om miljøvennlig transport, så blir det ofte elbiler, Tesla, firehjul, ratt. Vi liksom litt låst inn mot det, men her handler det egentlig om å legge til rette for at vi kan finne igjen syklen vår når vi kommer tilbake fra T-banen på kvelden, og det har vi sett mange gode eksempler på, at vi kan gjøre med de nye sykkelskolene, blant annet som sykkelhotellene som har blitt presentert tidligere I dag. Jeg håper vi får se noen av de på Furuset. Hurtiglading naturligvis viktig for å elektrifisere transportsektoren. Enda viktigere det jeg kaller saktelading, at muligheten for å kunne lade der hvor vi bor. Det det som the real beauty med elektrifiseringen. Og det også noe vi skal integrere I dette systemet. Gode ladeløsninger for de som allerede bor der. Og til sist, integrasjon av dette her. AMS nevnt, har ingen før meg. Håndtering av big data. Demand side management, altså det klarer å redusere effektbehovene. Alt dette det som forretningsmodellen det som vi skal integrere nå I denne overrørende pakken, som gjør at det til sammen blir et intelligent mikroenergisystem. Det var det. Takk for meg. Tusen takk, Trond.